har tatt inn Nora Ingebrigtsen. Nei, gjorde du det? Ja. Jeg sa jeg skulle ta inn Nora Ingebrigtsen. Nei! Jeg trodde du tok inn... Jo. Tok du Jørgensen? Nei, ja, jeg misforstår. Tok du Jørgensen? Jeg tok Jørgensen. What? Jeg synes vi hamna på det samme. Åh, shit. Det da blir det drama. Ja. Yes. Hei, alle sammen. Velkommen til sending før byttefristen 17.50. Hvordan står det til, Amin? Bare bra for en nydelig bakgrunn du har. Du ser jo helt proff ut. Du ser som en topp 5-spill i Hall of Fame, du. Ja, den laggingen er kanskje ikke helt topp 5-verdig, men det var, jeg er faktisk på gutterommet. Jeg har dratt til mor og far for å få litt ro og fred til å planlegge sendingen. Så da ble det sånn løsning som det her. Og jeg ser vi har fått masse spørsmål allerede i chatten på YouTube og så videre. Så det er bare å fyre løs spørsmål. Og Amin, det vi har tenkt å gjøre nå første 25 minuttene, det er egentlig bare svare på så mange spørsmål som vi rekker. Og så kommer vi til å ta en liten, bare 5 minutter break. Det er ikke for at vi ikke vil svare på spørsmål, men det er rett og slett for at jeg skal sjekke kontaktene mine og se om det er noen siste relevante nyheter, sånn at vi kan komme tilbake til dere med det. Og så kjører vi da en halvtime fram til 17.30. Så er planen å stoppe det der, hvis ikke det har skjedd noe spesielt. Og så får alle litt fred og ro de siste 20 minuttene til byttefristen til å ta sine egne valg. Er ikke det en bra plan, Amin? Jo, det høres helt nydelig ut, Dagfinn. Og hvis, folken, hvis det er veldig mye lavere eller høyere lyd på meg enn Amin, så vær snill, gi meg beskjed i YouTuben på melding der, eller på Twitter, og så skal vi prøve å justere det. Men jeg håper og tror at det er helt ålreit. Så, vet du hva, Amin? Vi tar litt om våre lag til slutt, fordi jeg skal være helt ærlig at jeg har jobbet såpass mye med ting som ikke nødvendigvis bare er mitt eget lag, at jeg er faktisk litt der at jeg må sette opp laget mitt mens vi er live. Nei, vi er i samme båt. Vi rakk jo noen par minutter med hverandre før sending. Og jeg også har en del løse tråder her i laget mitt. Ser liksom, ja, jeg føler alt for mange... Samme her. Spillere jeg tror det er sånn alle har det nå. Ikke har i laget, det er det. Jeg tror mange har det litt sånn, og det har skjedd mye rart, så vi skal innom Kristoffer Haugen og alt mulig annet, og vi ser det er masse folk som følger med, så det synes vi er superstas. Ta gjerne og del dette på Twitter eller der dere kan, så at flere kan få det med seg, og oppmuntre venner og familie til å få lagd dere et lag før 17.55, og hvis man bare oppretter et lag, så er man med i trekningen av en fotballtur til EM for å se Spania mot Italia, med fly og hotell alt sammen dekka. Så da trenger man ikke å gjøre det steinbra for å vinne, men hvis man gjør det veldig bra, så er man med å vinne et veldig bra Samsung-produkt i den EM-konkurransen. Og så, Amin, jeg har ikke stor nok vegg da, men hvis jeg vinner Elitserien Fantasy 2024, så er det en 85-tommer flatskjerm. Det er en av premiene. Det er ikke feil. Nei, det er så fantastisk ut. Tenk å se en kamp på en så stor skjerm. Absolutt. Så kan dere starte TikTok, spør Sir og Neo Melo, vi må komme oss på den båten, Amin. Jeg må bare lære meg litt, jeg skal prate litt med noen gode venner og så komme på båten der også, absolutt. Nei, så hvis dere får med venner og naboer til å lage et lag, så er jo de med i trekningen, så hvis de har lyst til å ha med deg på tur, så mangedobler du jo sjansen din til å vinne tur hvis du får noen kone, naboer, venner til å lage et barn nå i siste liten, nesten uansett hvordan laget ser ut, så... Har man en sjans? Ok, Amin. La oss gå rett på spørsmål. Jeg bare starter rett og slett bare øverst med det som kom inn rett før vi gikk live her. Så skal vi se her da. Vi lar den ligge. Jo, Amin. Først så er det jo masse hyggelige meldinger her om at vi er live. Det er kult. Og så er det spørsmål fra Fredrik Skaug om å cappe Nypan. Hva tenker du, Amin? Oi. Det var snakk om det i Eliterådet, hørte jeg, fra Simen Åsum. Så at han var en kandidat da. Jeg tror ikke han går for den, men en kandidat. Nei, ja, den er litt overraskende shot for min del. Nei, jeg er så langt unna man kan komme og cappe en RBK-spiller per i dag, altså. Med ja, de Glimt-spillere, Molde-spillere og Zlatko Trippic. Nei, faktisk ikke i nærheten, altså. Men det er jo klart det er spennende. Første kampen til ny trener på Lerkena kan få bli kok, selv om du må sette ut som alt annet enn gull så langt.
Ja, jeg har litt mer tro enn deg, vet jeg, Amin, fra tidligere ja, samtaler. Men jeg har nok Nypan inne I laget mitt, og han starter som spiss I morgen, hvis vi skal tro både rapportene fra treningsfeltet og artiklene I TV2. Så han godt valg, men ikke kapteinsmateriale. Spørsmål fra Ulf her. Berisha ute lenge. Blir det mindre rotasjon på topp hos Molde nå? Jeg kan starte der. Eikrem starter mest sannsynlig på benk I morgen, så det blir Eirik Hestad som starter på topp, samme som han gjorde borte mot Bodø-Glimt forrige helg, da de vant 5-3. Han tar da også dødballer, fordi Emil Breivik starter heller ikke. Så en liten diff der til 6,5. Rotasjon, ja, det kan jo bli litt rotasjon, fordi Eikrem skal jo inn og spille en del. Så har de jo signert Samuel, og det også snakk om muligens Leke James, så vi får se. Det litt vanskelig å vite med det Molde-greiene. Annet enn Gullbrandsen jo klink, selvfølgelig. Ok, vi må bare gå litt fort igjennom, Amin. Jeg tror ikke vi kan kommentere hvert spørsmål begge to, for da tror jeg ikke vi rekker det, rett og slett. Hvor mange dobbeltspillere må man ha, eller planlegge inn I runde tre, Amin? Hva viktig å ha med seg I runde tre? Jeg tenker det viktig å ha med... De store gutta, det Gudbrandsen, Soltvedt, Bård Finne, og jeg mener faktisk Martin Linnes også. Ja. Med de fire I banken så føler jeg man ja, ganske brukbar rustet til å I hvert fall se han hva som skjer frem til runde tre. Men ja. Så mye mindre enn det, tenker jeg kan bli skummelt. Det skjer det å bli hektet av så tidlig I sesongen, fordi det spillere som har en stor oppside. Nå skal ikke vi ha den her fargekaoset her oppe veldig lenge, men det I hvert fall grønt der, liksom, der lag har en veldig stor sjanse til å vinne kampen, sånn som Molde hjemme mot Godse I første kamp, for eksempel, eller Molde I dobbeltrunden, hjemme mot Kristiansund og hjemme mot Odd. Så nei, man bør ha tre Molde-spillere I den kampen og I den runden, og helst tre fra Brann. Så kan man jo spe på med et par kveller fra Hamkam eller Odd også, hvis man har... Lyst til det, Amin. La oss se litt på andre spørsmål. Her skal vi se. Brennhets spørsmål, ja. Berisha, ja, den har vi egentlig tatt. Mikkelsen til 10 blank, som spiss I stedet for Hauge for å spare 1,5. Jeg tenker det for riske at han kan plutselig være ute av laget runde 2 og ny I laget. Så jeg føler at det verdt Jens Petter Hauge til 1,5 mer, da. Han tar straffe mest sannsynlig også. Vi ikke sikre, fordi han tok straffe mot Molde forrige helg, men da var ikke Patrick Berg med, for han var på landslaget, så vi vet ikke helt sikkert. Og for å sitere Knudsen, så sa han at han har ikke lyst til at det skal være låst fast en som tar straffe, for det skal være litt uforutsigbart for motstanderen, men han innrømmet at Jens Petter Hauge veldig god på straffer, så mest sannsynlig tar han, men en liten sjanse for Berg også, tenker jeg da, når han sier det. Men Mikkelsen frister deg med Amin. Nei, han er watchen. Jeg må se han litt først, hvordan han kommer inn I grunnsystemet. Ikke tror jeg han sikret masse startplasser fra begynnelsen av sesongen. Jeg hadde heller gått Grønbæk I stedet for Mikkelsen. Ja, men han starter som spiss I morgen, det det gode kilde på fra TV2, så det jo en rundes greie da. Så, men vi prøver å tenke I hvert fall tre runder frem nå, Amin, så da, jeg tenker også Grønbæk over, fordi du vet at da får du 90 minutter I alle de kampene. Supert. Dette var jeg litt innom med Alexander, med Hestad eller Eriksen. Begge jo I fare for å plutselig bli tatt av tidlig eller bli benket I en hvilken som helst kamp. Det ingen som sikre. Det fire spillere som kjemper om de to indre løpeplassene. Og så det virkelig som at det Hestad som spiss-backupen til Eikrem. Han var veldig god mot Glimt sist som spiss, som en sånn andre spiss. Og hvis jeg måtte valgt, så hadde jeg gått Hestad for 6,5. Hva med deg, Amin? Nei, jeg helt enig, og det den største begrunnelsen min at for Erling Mos øyne, at jeg har spilleren som mest lik Magnus Wolf Eikrem I det laget. En spiller som kan spille opp Gullbrandsen, som det farligste spiller. Han spiller som han god på å se siste passning, finne kreative løsninger. En god boksåpner, mens Christian Eriksen en terrier, så dynamikken blir mye bedre med Hestad og Gullbrandsen på topp. Det vi skal gjøre nå, Amin, at vi skal ta sånn en setningssvar på alt her, for det kommer fryktelig mye, og det synes vi utrolig hyggelig. Så, men vi skal være litt bestemte her og ikke utdreie for mye. Det har vi gjort I vår forrige podcast. Tanker om Thomas Lene Olsen som kaptein denne runden. Jeg tenker han en av fire gode alternativer faktisk I Fredrik Gullbrandsen for Molde, Jens Petter Hauge for Glimt, Zlatko Tripic for Viking og Thomas Lene Olsen for Lillestrøm. Så du kan absolutt gjøre det.
Det synes jeg 4 ganske jevn gode valg. Om Mats Møller Dæhlie er en felle. Det tenker jeg at han er av, men han spiller en dype rollen. Og han koster 5,5 av folk kjenner han som en kantspiller eller en mellomromspiller, men han skal ligge litt i dyp og styre i år. Så jeg ville heller gått Patrick Berg hvis man tenker en dyp sekser fra topplag, for han har dødballer og langskuddsfot. Du kan ta neste av min. Oppdatering på Horn Myhre og Kristoffer Haugen. Nei, ifølge media så har det ikke vært noe spesielt annet enn at Haugen takker noen sjanse mann til mandag. Horn Myhre, Gilmour Groen, det er jo normalt 3-4-5 uker. Ja. Ikke noe mer nytt enn det. Nei, så, men Kristoffer Haugen er bekreftet ute i morgen. Han er ikke med i troppen, sånn som jeg forstod artikkelen i lokalavisa der nå. Så han er noe mest sannsynlig klar til HamKam runde 2. Så er det en vurdering der hva man gjør med han, og det vet jeg garantert at vi har fått masse spørsmål om, så jeg lurer på om vi bare tar det med en gang, Amin. Hva gjør man med Kristoffer Haugen? Fordi han er en av de som var mest klink i mitt lag, helt siden spillet ble lansert, og dobbeltrunden, og ja, alt egentlig. Så nå vet vi at han sliter litt grann. Han spiller ikke i morgen. Mest sannsynlig klart til Hamka, men vi vet jo ikke om han starter der. Som sagt, det er ikke sikkert de tar noen sjanser. Så hva gjør vi, Amin? Går vi med 2 fra Molde? Velger vi en annen? Velger vi en midtstopp? Altså en forsvarsspiller, sånn at vi bare har ett bytte til Haugen? Eller tar vi sjansen på en type som Hestad, som er min favoritt på midtbanen? Ja, jeg planlegger, akkurat nå er det at jeg planlegger uten Haugen i runde 3. For risikoen også sto for at han ikke starter begge. Og jeg har lyst til å maksimere poenget frem til runde 3. Så får vi se da om det kommer noen positive nyheter etter denne runden her. Men akkurat nå så, ja, kan jeg få gå Hestad eller en eller annen Molde-spiller nå på midten, i tillegg til de to jeg har fra før. For det er jo spørsmålet da, hvis vi ser på alternativene, så kan man gå keeper, man kan gå liksom Øyvann. Jeg ville ikke gått Løvik da, som kommer til å starte i stedet for Haugen, for han er plutselig ute av laget, og kan fort bli byttet ut tidlig for Haldor Stenvik, som også har vært god på venstre wingback i vinter, så jeg ville ikke gått Løvik som en rein erstatter der. Men du tenker at du vil gå, for eksempel Hestad da, er han bedre enn andre 6,5 valg da? Hvis vi ser på Skogvold, Tvelde, Nypan for eksempel da, som er tredje tre kanskje mest populære i 6,5 millioners klassen. Det vil jeg heller ikke si, fordi de andre er mer naila på å spille kampen fra start. Det er ikke Kristoffer Hestad. Han er jo litt avhengig av at han leverer god kamp til mandag, og at Eikrem ikke melder seg klar til å starte matcher. Så jeg er ikke komfortabel med å gå, men hvis jeg hadde gått Hestad, så er det... Da vet jeg hva jeg går til. Det går til matchen mest sannsynlig på mandag, og satser på at han får en del oppside, men... Jeg tror han har gode sjanser til å spille videre da, men det er det at det er så kort vei til at han blir benka, og han kan også bli tatt av etter 60 fordi at de for eksempel vil ha Christian Eriksen inn fra benk fordi han er bedre defensivt og bedre defensivt på dødball når de møter for eksempel Godse HamKam som har 3 stopper og kanskje må jage et resultat og begynner å slå langt og få innkast, lang innkast og så videre. Så jeg vet ikke, jeg synes Hestad er et bra valg, men jeg synes også de andre 6,5 er et bra valg. Så for meg er det ikke noe fasit, men jeg tror det kan godt an at man kan starte bare med 2, altså holde den døra åpen til runde 3, og så hoppe på. Men en liten advarsel er, ikke planlegg for mange bytter, for hvis du liksom starter med 2 fra Brann, 2 fra Molde, og så går du kanskje Thomas Lene Olsen på topp med planen om å bytte tilbake til Finn i runde 3, da er du på minus 4, og da taper du på en måte den vinninga. Vinninga går opp i spinninga. Nei, jeg er helt enig, men ja, det er avslutningsvis, det er bare hvis Eikrem banker på Erling sin dør på torsdag, jeg er klar. Ja. Okay. Det blir stresset. Spørsmål om spissrunde 3, det snakket vi om i podcasten, og vi er veldig for spissrunde 3. Jeg vil ha 2 kapteiner i runde 10 for å kjøre det på Bodø/Glimt, som har 2 kjempefine kamper, og da vil ikke jeg være låst til Høg for eksempel, fordi plutselig er det Mikkelsen som spiller spiss, og da har du ikke noen å kjøre spissrush på fra den beste dobberen, så absolutt spissrush runde 3 er en klar anbefaling fra oss fortsatt. Tanker om Sandal i KFM, han koster 5,0, er midtbanespiller i spillet, han går til å starte som spiss mot HamKam, så han spiller nok i hvert fall første kamp fra start, og kanskje et par kamper til, men det er jo ikke et veldig trygt valg over tid. Det er også da hentet en spiss fra Åsane, som du kanskje kjenner litt til, Amin? Ja, det er mer sånn Drogba-type. Ja, god stor, bok, sterk. Vanvittig spenst. Ja, ok. Men han kan være et godt valg, men hvis du skal gå med han, så mener jeg du må ha et bra valg på benk, for du kan ikke stole på at han
70 pluss i mange serierunder på rad. Han kan fort gjøre det, men det usikkerhet der. Ja, det her var vi litt innom det med å gå Finn og bytte Lene Olsen. Jeg tenker det absolutt en bra mulighet. Da må du bare planlegge sånn at du har mulighet til å få det til, uten at det går utover for eksempel at du har tre moldespillere til runde tre. Så, jeg liker Lene Olsen, altså, de første to. Jeg mener du skal kapteine Lene Olsen hvis du planlegger noe lignende som dette her, og bare ta han ut etter runde en. Nei, runde tre, tenker jeg. Haugesund, Haugesund borte, sånn som Haugesund spiller nå, så det mye mer åpen og offensiv fotball, så jeg tror det gjelder Lillestrøm også, så jeg tror denne en fin kamp for Lene Olsen, så og Brann hjemme mot FFK kan bli litt stanging der på det nye hybridgresset, så hvis du kjører Lene Olsen, så må du nesten holde han til runde tre og så bytte den ut der, tenker jeg, til en som dobler eller, ja. Så det absolutt en mulighet, men da bør du ha en del Molde og Brannspillere inne fra før, sånn at du ikke ender opp med å ta masse hits i runde tre. Jep. Skal vi se her da, Amin. Hva vi tenker om Bjørkan som placeholder for Haugen, det var vi ikke innom. Er ikke det ganske bra alternativ egentlig? Jo, jeg synes den interessant. Det er jo den der dobberen som gjør at du ikke har lyst til å bruke så mye midler bak. Jeg vil gjerne spre midlene så fort Haugen ble meldt skadet. Så jeg synes det er... jeg hadde aldri kritisert noe for å ta det valget, men nei, det klem min spillestil veldig dårlig. Ok. Jeg synes det er ganske spennende, ja. Jeg synes det er en godt alternativ, og så er det bare det der at du... Runde 2, runde 3 er ikke så bra kamper, men nei, jeg synes at har du lyst til å gå det, så jeg har ingenting imot det. Og jeg synes ikke det å låse seg til Glimt-spill har så mye å si i starten på grunn av programmet til Glimt, og fordi at det fort blir wildcard, ikke så alt for lenge etter dobberen, og da er ikke jeg så redd for å liksom blokkere andre offensive Glimt-spillere, så det er en av grunnene til at jeg synes Patrick Berg, som Andersen her nevner, er faktisk et veldig godt alternativ nå, til 6 plank. Amen. Det er en jeg helt seriøst kan finne på å ha i laget mitt, og jeg tror aldri jeg har hatt han inne på fantasy noensinne. Nei, egentlig, det oppsummerer veldig godt for meg, altså. Jeg har ikke hatt han inne før, og hadde han inne på laget for et kvart siden, så han er nære på å komme inn igjen. Ja, jeg vet det er lag på bildet mitt, folkens. Så det er enten det eller helt forferdelig stygg gutteroms bakgrunn, så vi får gå for det. Og så skal det bli noe annet neste gang vi går live, vet du. Men dette klarer vi. Det viktigste er hva som kommer ut av kjeften, er det ikke det, Amin? Jo. Ja, skal vi se her. Alt bra, bare legg på bildet ditt, Dagfinn. Ja, det er fint, Markus. Status på meet-in. Vet du hva, Amin? Det vi skal gjøre nå er at vi skal rett og slett bare få opp du skal få lov til å svare på et par spørsmål mens jeg gjør klar bildet av lagoppstillingen her. Så jeg bare får opp et par spørsmål, og så kan du begynne å prate litt. Her kommer det spørsmål fra Tor Espen. Lite snakk om andre vikingalternativer enn Salvesen og Tripic rundt om. Er de andre rimelige spilloffensivt? Man kan føle seg trygg på at spiller. Den som har vært nærmest mitt lag av andre vikingspillere er Bjørsjol. Nesjen med han er jo aldri skadende. Han var brutalt mye smeller og ankelskader, og jeg tror han var mye muskelskader. Hvis jeg ikke husker feil dag, så hadde du Bjørsjol en del i fjor, så jeg regner med at han var gnadsår på ditt lag. Så akkurat nå så vil jeg ikke si at... det finnes noen andre gode alternativer, i hvert fall frem til runde tre, enn Salvesen og Tripic. Ja, enig. Her er lagoppstillingen da. André Hansen i mål, Espen Ruud Høyrebekk, Josef Bakai Venstrebekk, Steffen Hagen og 4,0-mann Tony Mitiden i forsvaret. Så Tony Mitiden til 4-0 er jo et godt valg. Midtbanen er da Uvusu som anker. Tobias Svensen, venstre indreløper. Philip Jørgensen, høyre indreløper. Og så har vi da til veldig venstre kant. Bork Bang Kittelsen, høyre kant. Og midtbanespiller i spillet, Mikael Nore Ingebrigtsen, som spiss i denne kampen, fordi Børvene er ute. Og Haugesund har et veldig spennende lag i år, med ny trener, akkurat som Odd. Kanskje sett litt bedre ut enn Odd i vinter. Egil Selvik, fortsatt keeper der, ja. Og så har vi Klaus Nyenkuri, venstre bekk. Holder litt mer igjen enn Mikkel Hope på høyre bekk, så går høyt i banen. Så har vi Bertelsen og Fredriksen som stoppere. Logi Ludvigsen, en spiller jeg har fått veldig sansen for i løpet av vinteren. Han spiller anker. Jeg tror ikke det er masse målpoeng i han, men altså, han har et fint 4,5-valg på midtbanen. Så har vi Bruno Leite litt sånn halvdypt i banen.
Og så har vi Julius Eskesen, litt sånn fri rolle rundt omkring på midtbanen, tar litt dødballer. Tonekti, venstre kant, holder bredden der. Troy Nyhammer, 17 år, akkurat som Mikkel Hope på høyre sida. Han trekker inn fra høyre sida og slipper Hope opp på utsiden. Og så har vi Sordi Ara på topp da, som tilbake etter litt problemer siste uka. Han tar også straffer. Og en spiller som jeg vet, Amin, liker ganske godt. Ja, Amin, er det noe spesielt du tenkte på etter den elveren der? Ja, jeg vil gjerne se resten av troppen, ja. Men det var ingen store overraskelser. Det er gøy at Espen Ruud rakk seriepremieren. Det er en spiller som ja, stort sett er innom en draft eller to, og spesielt med tanke på at det er dobbeltrunde, er på straffer. Så nei, det var egentlig den bekreftelsen jeg ventet mest på. Så nå kan han har ikke vært inne på laget med siste timen her, men det er bare spennende å få sett han bekreftet 100% nå. Ja, jeg har sjekket litt, for det er sikkert et spørsmål der folk lurer på Tevelde eller Nord Ingebrigtsen. Mange har vært på Tevelde til 6,5, men nå starter Nord Ingebrigtsen som spiss, koster 7, om det er verdt det. Og da tok jeg rett og slett prat med Tor Henrik Stenslands, vår, hva skal vi kalle det, Odd-korrespondent, venn av podden der, ekspert på Odd, som vi også har hatt en episode før sesongen med. Han sa at er det sånn at Mikael Nord Ingebrigtsen hadde vært garantert 90 minutter, hadde jeg nok tatt han. Men jeg har en følelse av at han ofte blir byttet ut uansett hva. Tevelde sniker seg nok inn foran i køen for min del. Og så sa han, ja, Ruud kan være et fint valg frem til Børven er tilbake, på grunn av at han da har straffer. Men han tror ikke det er så lenge til Børven er tilbake, så Børven kan fort være aktuell til dobbeltrunden. Mest sannsynlig aktuell til dobbeltrunden. Men når var den oppdateringen der? Var det etter Bilal? Det var i dag, for en ja, okay. par timer siden. Det blir spennende. Nå regner man at Bank Hittelstein som ryker først, men med Bilal Injai inn, så blir det i hvert fall en spiller til inn i miksen, fordi uten han og bare se på en benken til Odd, ja, den er rimelig tynt til å være en elitserietropp. Absolutt. Ok, flere spørsmål. Skal vi se... Hvem er deres kjendiscrush? Jeg tror det blir en annen podcast. Da må vi, det blir på, skal vi se på tirsdag. Vi kommer til å ha en sånn der, hva er det vi har kalt den der episoden vi skal ha når runden er ferdig dagen etterpå? Debrief, eller sånn der mental, altså få ut frustrasjonen og nullstille oss til neste runde. Så da kanskje vi kan ta opp noen sånne type spørsmål der når det er litt mer, skal vi si, laid back stemning. Skal vi se. Også hørte rapportene her som Håvard kom med at det kan være litt sånn rong, regnvått og tung gressmatte der med Nypan, så jeg også er sånn ja, Nypan er eida veldig, veldig mange, han spiller spiss, så for meg så prøver jeg bare ikke å overtenke, jeg bare tar Nypan, og så tror jeg det er et bra valg, men Skogvold til Velde er også veldig gode valg i samme prisklasse. Skal vi se her da. Godt, veldig godt spørsmål fra Kasper her om Valsvik eller Tøye. Fordi Tøye spiller høyre stopper. Han er med litt høyre fram i banespillet og skåret på langskudd fra 20 meter i treningskamp. Så begge er jo bra på dødball. Så hva tenker du om min? Hvem liker du best? Valsvik. Ja, samme. Jeg har han fortsatt hakket foran. Topp tre forsvarere fra Lillestrøm. Da er Roseth, som nå er klart til spill. Han er min ganske klart førstevalg, fordi han er farlig på dødball. Skåret 2 mål i preseason. Jeg spiller venstre bek. Så har vi Ubar Charles på høyre der, men han er ikke sikker på plass over tid. Så da tenker jeg kanskje Ruben Gabrielsen, eventuelt ja, Garnos, men jeg tror Gabrielsen er klink i laget, ja, så jeg vil heller godt Gabrielsen. Ja, jeg føler jeg på begge. Skal vi se. Slatko Tripic, yay or nay? Får man til Hauge og Slatko? Spør Sander. Det får nesten du ta, så jeg må spare til mitt lag. Hey, ok, da er fint. Jeg er så spent på hva du har tuklet med, fordi vi har ikke snakket om det, så det er veldig bra. Nei, jeg synes ikke man skal ta så rått i begge, for da går det utover angrepsrekka, og som sagt så anbefaler vi spissrush i runde 3. Men en av dem, Slatko eller Hauge, begge er gode valg, så her er det bare å gå med den man liker best. Sammen når det gjelder Lene Olsen, så kan man gå tre dyre på midten, nei, på topp. Droppe en dyr på midtbanen, det er mulig. Men da er jo spørsmålet på spissrush om man har lyst til å kjøre Lene Olsen hjem mot Glimt. Det har ikke jeg veldig lyst til, så da må man planlegge et bytte. Hvem tar straffer for Odd og Haugesund? Det er Ruud og han godeste Sorry Diarra. Og så er det et spørsmål. Fredriksen eller Nelsen fra RBK.
Og hadde du spurt meg for noen måneder siden, eller hadde begge vært like kampfitt, så hadde jeg sagt Klink Fredriksen, fordi jeg bare tror han en mer målpoengspiller. Men akkurat nå så ikke hans kampform sånn tipptopp, så jeg tipper han kanskje spiller 60-65, så kanskje jeg ville sagt Nelson. Men jeg egentlig ikke så fristet på noen av dem. Jeg tror jeg heller ville gått nypa han nå, på grunn av at han starter som spiss og billigere. Skal vi se, vi kan oppdatere det hvis noen har kommet til at status på Kristoffer Haugen at han ute i første kamp. Kan fort være tilbake i runde to, det vet vi ikke enda. Tanker om Salvesen kaptein, Amin, mot din gamle klubb Sarpsborg? At han skårer mot Sarpsborg? Nei, kaptein. Ja, at han, det ikke noe høyoddser at han skårer. Men ja, jeg synes det veldig tøft å ta han, hvis du først skal ta en kaptein i kampen og ikke ta Statko Tripic. Det synes jeg. Men Salvesen, det en spill jeg hadde levd fint med å ha hatt han som kaptein faktisk i denne runden, ettersom jeg tipper. Ja, jeg tipper det blir fort 4 mål i den matchen der. Og det ikke helt unaturlig om man får seg en kasse. Ja, enig. Får spørsmålet om Soltvedt som kaptein. Jeg tenker kanskje ikke mot Tromsø, men det kan bli et tema neste runde, Amin. Jeg tror vi skal ta den over hjemme mot Fredrikstad neste runde. Skal ikke se bort fra det. Soltvedt koster jo 7-0. Tar straffer og frispark, så han en spiller man rett og slett bare må ha inne på laget. Spesielt med den dobberen i runde 3. Skal vi se, Hauge eller Grønbæk, det et stort spørsmål, Benjamin, og jeg tror kanskje vi har på en måte helt fra spillet ble lansert egentlig vært ganske klare på det, og så har vi vært en liten motpol, men jeg føler at kanskje stemningen på vei til å bikke liksom, mot det vi har, eller det vi har tenkt da, etter de to scoringene forrige helg. Du fortsatt Hauge er verdt det? Ja, jeg er klink Hauge også, men du på Hauge? Ja, du får se på det. Jeg har ikke bestemt meg enda. Nei, jeg tenkte på det spørsmålet her. Ja, jeg har en klink over Grønbæk, altså jeg har det. Jeg tror det mer målpoeng i han, rett og slett. Grønbæk ligans beste spiller, men det ikke alltid det gir mest poeng i fantasy. Så jeg tror begge gode valg. Jeg tror ikke det sånn, jeg sier at ja, det klink, men det ikke sånn at jeg mener at det en mye bedre valg, men for meg personlig, måten jeg spiller fantasy på, så vil jeg heller Hauge, for da kan jeg kapteine han hjemme mot Viking hvis jeg har lyst neste runde, hvis jeg føler at det bedre enn for eksempel Bård Finne. Men jeg kommer ikke til å kapteine Grønbæk i noen runder, tror jeg. Jeg kan ikke se for meg at jeg skal kapteine han hvis ikke han plutselig begynner å score flere mål enn han pleier å gjøre. For han scoret 9 mål i fjor, samme som Sivert Helten Nilsen for øvrig, som spiller 6er for Brann. Ok, vi må zoome, vi må velge litt her nå, skal vi se. Hvilken Rosborg-spiller frister mest? Nelson en god gift? Den var vi litt inne på i stad. Ok, nå er det folk som spør om kanskje mikken min litt lavere enn din, da skal jeg stå litt nærmere. Tebo på benk og spiller runde 2 og runde 4. You read my mind, Mr. Varfjell 8 her. Jeg har tenkt akkurat samme tanken. Kjøre for eksempel Strand Nilsen, Norheim, Roseth i runde 1. Så Tebo hjemme mot Odd der, det et fint valg. Jeg liker også Anders Him til 5-0, venstre bekken til Sarpsborg. Tror det blir målpoeng der. Men så det spørsmålet om han vil ta seg råd. Hvem av de ville du gått for, Amin? Tebo, eller ville du tatt deg råd til Him? Det er ikke enkelt spørsmål om man ikke har laget fremfor seg, og se hva man må offre. Men ja, hvis du spør meg sånn direkte, hadde jeg nok tatt Tebo. Jeg er ikke veldig gira på å investere noe spesielt i Sarpsborg-forsvarer. Ja, ok. Nå må vi begynne å snakke litt om våre lag etter hvert, Amin. Så vi starter bare med hvem det du har som kaptein i første runde, Amin. Vi snakket om dette i podcasten. Jeg hørte på deg at du hadde egentlig lyst til å ta Jens Petter Hauge, men du var ikke helt overbevist. Hvordan har tankene vært siden vi spilte inn podcast på onsdag-torsdag der? Det som har vært oppsiden med at vi har hatt mye å gjøre, at jeg ikke har fått lagt alt for mange draft, og at jeg har fått prøvd å koble av mitt lag, men vi har jo styret med alt annet som har med fantasy å gjøre og livet generelt. Men ja, jeg tror jeg blir litt overrasket over kapteinsvalget mitt nå. Ja. Du vet jo ikke hvordan laget mitt ser ut i dag. Så akkurat nå, om ikke det skal skje noe veldig spesielt, så blir jeg å cappe Zlatko Tripic. Oi, du har byttet med meg. Jeg hadde jo Zlatko inne på onsdag. Ok, Zlatko Tripic, wow. Du hadde så kaptein i tillegg der, ja. Ok, men da du uten Jens Petter Hauge, du da? Nei, jeg har fått plass til begge. What? To på topp da, eller? To på topp. Droppa Finne? Droppa Målpål. Altså, da,
Hæ? Har du råd til Fredrik Gulbrandsen, Finne, Trippic og Hauge? Ja, jeg har det. Jeg har den der kvartetten der inne nå. 5-3-2 da, eller? 4-4-2. Sarpsborg, gammeldagen, høyt press. Ok, herregud. Du må bare ta elveren din nå, sånn som det står akkurat nå. Skutt av laget, det er ja, lite kreativt. Sandberg i mål. Joakim Sortevedt, Martin Linnes, Roseth, Mitinen. Det er 4-1 fra start. Jeg har den inne nå. Litt usikker på han kan bli inne når vi fyrer i gang kamp 1 i dag, men Robin Rask, 5,5. Kornvig, Zlatko Trippic, kaptein, Jens Petter Hauge. På topp, Bård Finne, Gulbrandsen. Og på benk, ja, en død Tromsø-keeper, Bjarnason, Owusu, og en ja, semmen død Koffa-spiss. Spennstig. Jeg tror vi må ta om laget mitt etter den der lille 3-minutters pausen vi må ta om ikke så alt for lenge. Men for jeg må faktisk sette, bare bestemme meg. Men jeg har akkurat nå Jens Petter Hauge inne da, sammen med de tre fremme som jeg har hatt siden, ja, et par dager i hvert fall, med Kirkevold, Bård Finne og Gulbrandsen. Jeg har veldig lyst på Trippic, jeg har veldig lyst på Thomas Lenn Olsen, men akkurat nå står jeg uten. Ok, la oss scrolle litt. Min, jeg skal bare ta den kjapt der. Ja. Jeg vil få prøve å maksa Trippic, jeg tror han blir en brukbar diff denne runden her. Og få en, ja, jeg tror det er en veldig bra matchup for han. Møter Sarpsborg-lag som skal prøve å gå i strupen på Viking, så jeg tror det blir en tenniskamp, at det bom, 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 bom. Det kommer til å være en ordentlig god tenniskamp, og da tror jeg det fort blir masse mål, og jeg har lyst til å få en pangstartmann inne som kaptein. Men jeg synes det er skit å gå en uten mange av de som kommer til å være høyt eid, som Nypan, Tvelde, Skogvold, kanskje ikke så høyt opp, men ja. Får bare leve med det. Ok, nå er vi klokka 17.02 her. Det er 53 minutter til fristen. Vi minner om at inne på fantasy.elitesiden.no tar det ikke lang tid å lage seg et lag. Man kan bare klikke seg gjennom, trykke autovelg, og så har du i hvert fall et lag hvis man får dårlig tid. Oppretter man et lag i det hele tatt, så er man med i trekningen av tur for to personer til fotball-EM med fly og hotell og Spania mot Italia. Så den er good, og Amin går selvfølgelig for første plass i Elitesien Fantasy, og da 85 tommer Samsung TV, så det er bare å gå for det. Så jeg ser jo det med det laget, du går for det, Amin. Jeg liker det. Jeg liker det. Ja, men jeg skal klatre i Hall of Fame. Ok, Hiksen har spilt venstre kant slash spiss for i kamp, 4,5 forsvar. Han er ikke safe i laget, jeg vil ikke gått med han. Det er mitt valg. Mitt svar på den. Løvik som erstatter for Haugen. Ja, Løvik starter, men Stenvik kan komme inn litt ut i andre omgang, og Haugen kan plutselig være tilbake, så Løvik er blitt et veldig kortsiktig valg. Så har vi spørsmål fra vår Haugesund-ekspert her. Kitolano blir oversett av mange. Kitolano kan være bra valg til 8, Amin. Ja, men jeg føler det er litt der vi var i fjor, når Kitolano gikk fra det maskineriet i Tromsø til Molde, nytt terreng. Ja. Fann seg ikke helt rett, og ja, jeg føler det er samme nå. Det er ikke noe krise å bare se hvordan han finner sin plass i det LSK-laget. Yes, jeg er enig. Spørsmål, spiller Roseth eller Snorrestrand Nilsen denne runden? Det er for meg 50-50. Begge har veldig fine kamper. Roseth større sjanse kanskje for clean sheet, litt grann større, men Snorrestrand Nilsen litt større sjanse for scoring. Jeg vil ha en liten knapp på Roseth, altså. På grunn av større clean sheet-mulighet. Skal vi se. Kornvig og Lene Olsen. Eller Finn og Skogvold. Oi. Ja, jeg kan ta den. Finn og Skogvold. Ja, enig. Jeg kan ikke gå uten Bård Finn og så kommer dobbel. Nei. Altså, spørsmål også fra Jonas. Spørsmål fra Jonas også. Liksom, Thomas Lene Olsen eller Finne for de første to rundene. For meg er det Thomas Lene Olsen isolert for de to første rundene. Jeg tror han har større sjanse for å ta mer poeng. Men får man med runde tre, og det at man må planlegge et bytte, så tenker jeg det er kanskje bedre å starte med Finne. Men det går jo an å starte med begge hvis man vil ha tre dyre angrepsfyllere. Skal vi se. Hvem står i mål for Sarpsborg i første runde av min? Det er mange som lurer på det, fordi Øy har veldig høy eierandel og plukket litt poeng i fjor. Nei, det er den nye balkankeeperen fra USA. Kommer ikke på hva han heter i farta, men han er klink på laget. Yes, skal vi se.
Hvor mye spilte for KF? Til eieren av Øy. Han er jo ja. Før, han kan få droppe i pris fordi han er så høyt eid. Så folk bør vurdere å hoppe på noen andre billige reservekeepere. Ja, enig. Skal vi se, skal vi bare... Hvorfor er Dyngeland så uaktuell? Det er han egentlig ikke, synes jeg. Men du kan få en annen dobbeltkeeper på 4,5, og så er det litt sånn digg å ha muligheten til å ha en utspill hos Brann, fordi de har liksom et potensial til å score en mål, da. Men sånn som Brann har sett ut i vinter, så er ikke de like gode som det var i fjor. De relasjonene sitter ikke like bra, så Dyngeland... Jeg vil ikke liksom snakke noen vekk fra Dyngeland, altså. Men med tanke på forenkler din, situasjonen din. Med tanke på din historikk med han i fjor, og det ikke har blitt bedre enn i fjor. Hva tenker du da? Det er derfor jeg er så god i fantasyen min, vet du, fordi at jeg henger meg ikke over hva som har skjedd. Neida. Det sitter kanskje litt lenger inn for meg å ta han, da, men ja. Jeg har han ikke inne i laget mitt akkurat nå. Jeg har fortsatt Hamkam-keeper Markus Sandberg. Skal vi se om vi har troa på Sarpsborg i år, Amin, spør Kevin. Ja, nå snakker vi virkelig fotball, eller? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Tabell. Hvor har du den på tabellen? Ja, ja, på tabellen så tippet jeg dem på sjetteplass. Ja, det er rundt der jeg har også. Mathisen eller Kornvegg? Den synes jeg er veldig spennende, fordi du har da Emil Kornvegg, som er indreløper i Brann, spilt 90 minutter de siste tre kampene. Så er det Ulrik Mathisen som spiller på kanten. Er den av kantene til Brann som er i best sånn fysisk shape, og da kommer nok til å starte de første kampene i hvert fall. Men det er en million i forskjell der, Amin. Hva tenker du? Kornvegg. Ja, jeg tror jeg er der jeg også, men jeg har jo Mathisen som liksom, jeg forventer jo mer målpoeng fra han per minutt han spiller. Men hvis jeg skal bare legge til noen par ord da, så er det jo konkurransen til Mathisen med Castro på sidelinja, eller på benk. Du har varming, så det, enten så føler jeg det er kort vei til benk, eller at han kan ja, bli byttet etter rundt 60-65. Ja. Er det helt bak mål å gå Trippier i stedet for Gulbrandsen med tanke på dobbelt runde tre og chip-strategi der? Jeg synes egentlig det. Jeg synes man må ha Gulbrandsen. Han er eid av omtrent alle. Han er det, antageligvis det mest populære kapteinsvalget i runden her. Han har vist kjempeform. Og han er helt opplagt klink i den runde tre, og da må du på en måte bruke et bytte på å flytte penger fra Trippier fram på midtbanen, så det blir kanskje to bytter til og med. Så jeg liker Trippier som valg, altså. Jeg har kjempetroa mot han mot Sarpsborg, men jeg tror bare sånn som kampprogrammet og den dobberen her, så legger det noen føringer som gjør bare at jeg tror ikke det er så lurt. Nei, jeg hadde ikke, heller ikke gjort det på bekostning av Gudbrandsen. Det er Trippier valget mitt. Ja, spørsmålet er om jeg spiller spiss for Odd i dag. Vi tok det litt i stad, men det er da Mikael Nore Ingebrigtsen som starter på topp. Kan bli flyttet ut på kanten når de setter inn midtskogen innenfor Borkbank-Kittelsen, er vårt tips der. Rud er et fint alternativ, som vi får spørsmål om her. Hvem andre enn Owusu spiller til 4-5? Kan ikke du nevne et par alternativer der da? Men jeg nevnte jo Logi Ludvigsson i Haugesund, som jeg synes er et fint alternativ. Han vet vi at starter, for den lagostillingen har vi fått. Så er det noen andre du tenker på som er fint til 4,5? Ja, det er sjelden fine, men ja, du har jo junior som fort kan spille i tier iblant for Sarpsborg. Det er nødt til preseason. Jeg føler Jeppe Andersen der, altså. Er ikke han med klink? Hvis du tenker Sarpsborg, han også 4,5. Ja, det er... Nei, ja. Han er, Stefan Bilborn er veldig glad i begge de to, og det laget de har i år uten Torp i miksen, så er de... Ja, det er ingen andre alternativ egentlig sentralt der som kan sette de på benken, men det er det lille at junior kan spille i en tier-posisjon. Ja. Som har gjort i preseason, som gjør at jeg hadde satt en liten bet på han over Jeppe Andersen. Ok, ok. Emil spør deg, Melkersen, Mathisen eller Berge Stengel? Jeg må bare nevne at jeg synes faktisk Stengel, jeg lurer på om kanskje han er, burde kanskje vært 0,5 opp, altså min. Jeg tror han blir value til 6 blank med straffer og dødballer. Berge, 8 blank, spiss. Hjemme mot ham, Odd neste runde, den er ganske fin. Men vår erfaring med Sarpsborg er jo det at målpoengene spres noe så inn i hampen. At alle skal liksom ha et målpoeng hver, så jeg føler ikke at jeg vil gå med Berg fra start, men jeg synes ikke det er noe direkte dårlig valg. Det synes jeg. Hva blir valget her? Fordi jeg har veldig... Ja, det er Melkersen og Mathisen. Ja, uff. Jeg tror kanskje jeg ville gått det første, fordi da har du en dobbeltspiller i Brann, og så kan du bytte Melkersen. Men jeg tror ikke jeg ville gått Melkersen, altså, på grunn av... At man må tenke litt spissrørst under tre, som er, for å repetere det vi snakket om, vi mener at det er den solklart beste chip-strategien, å gå spissrørst i runde tre, og så heller kjøre to kapteiner i runde ti.
når Glimt har en veldig, veldig fin dobbelt og kunne bruke for eksempel midtbanespillerne til Glimt I, som kapteiner. To kapteiner, det chip vi liker, Amin. Kornvik eller Patrick Berg fra start? Det et sabla godt spørsmål, Amin. Spørsmål nå om man har egentlig du begge. Du må velge. Du må velge. Du kan velge. Si at du har lyst på begge, men hvis du måtte valgt. Ja, basert på mitt lag og dobbelen, så blir det Kornvik. Ja, det kommer an på resten av laget. Har du tre fra Molde inne, og to andre fra Brann, så hadde det vært fristet at det går Patrick Berg, og så sette han hvem den siste fra Brann men ja, jeg har veldig tro på Berg mot Fredrikstad spesielt, at det kommer noe langskudd og frispark og bonuspoeng potensielt. Skal vi se, beste spiller du har til 5,5 av min, det Robin Rask du liker best der, hvis vi tenker midtbane? Ja. Henriksen da? Henriksen? Robin Rask. Robin Nei. Rask? Okay. Han Nei. Straffer og dødballer. Ok, Nunez I Koffa et bra valg, spør Benjamin. Han dessverre ikke inne I elver nå, han trenger litt tid på å komme seg I kampform, så hold deg unna han selv om han 5,5. Sandal 5,0. Midtbanen som starter på topp, og så det litt usikker om han holder den plassen over tid. Skal vi se. Grønbæk eller Hauge, den kommer igjennom, men vi repeterer at vi begge to på Hauge, men vi synes ikke Grønbæk et dårlig valg, men ingen av oss veldig komfortable med å kapteine han, for eksempel I runde to. Det vi. Det jeg kan røpe, jeg pratet med Pelle om det, han kjenner jo begge veldig godt. Han på Grønbæk. Oi, ja, men han spilte jo med Grønbæk I fjor. Han tror du ikke han bare påvirket? Hun spilte kanskje, det stemmer det. Det må jo ikke ha vært innom. Han har ikke spilt med Jesper Hauga. Nei, men kanskje vært litt sånn noen par uker sammen, men det kanskje ikke det engang. Nei, jeg vet ikke. Nei, men Grønbæk bra valg han også, men jeg ville ikke planlagt han. Jeg ville hatt han hvis du ikke tenker å bruke han som kaptein. Da. Jeg klarer ikke helt å se at jeg skal kapteine han I runde to eller runde en, I hvert fall. Roseth I Lillestrøm. Kjempegodt valg til 4,5. Et av de beste valgene, etter min mening. Han starter på venstre bekk, hvis ikke det skjer noe helt spesielt. Hauge som kaptein får spørsmål om. Han en av ja, fire, I hvert fall. Veldig gode valg. Slatko Tripic, Jens Petter Hauge. Og så har du... Freddy Gudbansen, Thomas Lene Olsen. Ja, de to. Nei, de fire, ja. Enig. Preste på Brann-midtbanen, der vi enige om at Kornvig kanskje best value, med tanke på at han koster 6-0. Til Erik der. Mats Møller Derlig nok ikke en hidden gem. Han spiller litt for dypt I banen til at vi villige til å bruke en moldeplass på han. Kirkevold, han lurer å ha fra runde 1. Det har vi snakket om mye gjennom preseason, og jeg har kommet dit at jeg tenker at det kan være lurt fordi du får så mye penger til å gjøre andre ting I laget, og du har en spiller som spiller to kamper I runde 3. Da møter de Brann og Rosenborg, og det ikke helt umulig at han kan få med seg noe der, så jeg tror jeg har han inne I laget mitt fra start. Du også, Amin? Nei, du droppet han, du. Nei, jeg droppet han, men jeg har jo hatt han inne hele veien, og jeg synes det et godt valg. Ja. Men ja, så det en annen strategi jeg gikk nå. Så repeterer vi det med Odd midtbane, at vi liker, jeg liker til veldig over Nore Ingebrigtsen, basert på rapportene fra vår Odd-ekspert, som jeg stoler på. Så jeg tror minutten litt sikrere på han, og han også 0,5 billigere. Skal vi se. Jo Ingeberg en diff. Ja, vi snakket om det. Han er absolutt en diff. Skal vi se. Amin, kan du ta laget ditt en gang til? Det var bra du spør om, Dr. Farma. Det går litt fort her. Yes. Sandberg I mål. 4-4-2. 1-4-4-2. Pleier folk å si nå på treningskurslet meg til. Det var rart. Ja, ja. Du skal ha med keeperen, Amin. Ja, med keeperen, ja. Soltvedt, Linnes, Roseth, Mitenen, Robin Rask, Kornvig, Slatko Tripic, Jens Petter Hauge, Bård Finne, Freddy Gullbrandsen, og på benk, død Tromsø-keeper, Bjarnason, Hamkam, Ovusi, Odd, og Semmen, 4,5 spiss på koffa, fra 4. divisjon. Jeg på Erik, jeg fortsatt på Hestad over Eriksen, men altså, det ikke mye, det skiller ikke mye, men jeg liker Hestad best I og med at han starter som spiss og tar dødballer nå I morgen. Men jeg tror ikke jeg har Hestad inne. Jeg tror jeg mest sannsynlig går med
to målspillere, men det er ikke helt hugget i stein. Jeg trenger den lille kvarteret før fristen der, Amin. Men jeg skulle gjerne hatt et LSK-spørsmål, fordi jeg bare lurer på selv som personlig Roseth opp mot Tønnesen. Tønnesen har bare flytt under radaren. Ja, alle jeg pratet med er at Roseth er kanskje den beste forsvarsspiller. Så... Ja, jeg hører det samme. Han er klink, tror jeg da. Men... Spennende, jeg har jo han inne nå, men det er ingen god følelse. Men fortsett med spørsmålet. Ja, nei, men hvis man vil ha en som man er sikker på, så er Gabrielsen bedre valg til 6,5. Nei, 4,5, fordi han er klink i laget, og Roseth har vært en del sånn småskader. Ok, sikreste valg fra Lillesund Def, det har vi vært innom. Roseth er det beste valget, Gabrielsen er det sikreste valget, er liksom der jeg står nå. Status på Børven er at han er ute den kampen her, kan være tilbake ganske snart. Det er håp om at han kan spille begge kampene i runde 3, men det er fortsatt uklart. Det vet vi nok mer om før neste runde og neste podd-episode, Amin. Så skal vi se. Charles, Uber Charles, jeg ser ikke på han som er bra punt, selv om han kommer høyt og bredt på høyre siden, fordi han kan miste plassen ganske raskt. De jakter en svenske der hvis de ikke allerede er signert, så ja. Jeg må bytte lokasjon litt her for å få ja, en lab. Ja. Jeg må labe. Skal vi se her da... noen nyheter på Haugen, ja, vi kan jo oppdatere det en gang til, for det er sikkert mange som har kommet til, det er at han, Kristoffer Haugen, 7,0 forsvarsspiller, en av våre fantasy-favoritter av min, klink i laget vårt, frem til han var ute mot Glimt sist, og han er ikke med Molde og spiller i morgen, så han kan være klar til runde 2, men det vet vi ikke enda, så det er status. Skal vi se... Odd-spillere, Amin. Hvem er topp 3 fra Odd, da? Tvelde. Nore Ingebrigtsen. Jeg må nesten si Mitinen, på grunn av value. Ja, Tvelde. Nei, ikke Sandberg. Jeg tror nesten jeg må ha med André Hansen, bare på grunn av jeg liker, altså, på grunn av at det er en dobbel der, og han er safe, da. Men 4-3-3 til Odd. Ikke dum, altså. Nei, men jeg tror ikke det blir så mye clean shit, det er det. Nei, jeg har til veldig som nummer 1 i hvert fall. Men Ingebrigtsen er fint valg også, og kjempe de, for vi vet jo at han har mål i seg. Skal vi se... Det er en som spør om Semmen, for mye spilte jeg, vet ikke om det er så mange som har fått med seg hvem det er. Det er en kraftpakke av en spiss. Sterk, i hvert fall topp 3 hurtigste spissen i Eliteserien, om ikke den hurtigste. Så jeg tror det er Koffa som ligger kontrer og setter inn på han iblant kan bli kult. Jeg tror det blir spennende bekjennskap for de som ikke har sett han. Altså. Han er en spiller som... Han er herre nede av divisjonen, men han har noen fysiske forutsetninger til å ja, klare å få det til helt i toppen også. Ja. Når vi først har dere alle sammen inne her, så gå gjerne inn og følg oss, meg og Amin, i podcasten vår, To Kapteiner, på Twitter og Instagram. Og der du hører podcast, så trykker du abonner, så får du... varsel med en gang vi har en ny sending, så skal vi gi gode tips gjennom hele sesongen i år, og gjerne mange år fremover, Amin. Åsen eller Skogvold, der er det vel en million forskjell. Hva tenker du, Amin? Skogvold. Ja, enig. Skal vi se her da. Hvem tror dere spiller mest i år på midtbanen til Bodø? Mange valg. Minutter er vel Berg og Grønbæk? Patrik Berg og Grønbæk er jo ganske klink. Patrik Berg blir jo aldri skadet. Jeg kan ikke huske at han har vært skadet engang. Nei, det er ikke ofte altså. Han spilte vel alltid i fjor, var vel på toppen i Europa-toppen på antall kamper og antall minutter. Så. Han er good og koster 6-0 og tar litt dødballer, så han er ikke noe dårlig valg han. Altså. Så Jens Petter Haugå er klink i det laget så lenge han er skadefri, og jeg tror han kan stå 90 minutter. Altså. Jeg synes han virkelig var i bra form med. Ja, det ble spurt om hvilken Ingebrigtsen, så det var Nore Ingebrigtsen til den som ikke fikk med seg hvem du sa i sted. Så bra. Bra, Amin. Ok, Roseth eller Valsvik, den er veldig åpen. Jeg er på Roseth på grunn av pris og kampprogram at jeg ikke har lyst til å spille Valsvik første runde mot Molde. Fredrik Sjøvold starter jo nå fordi Brise Vembangom har vært syk, men han er ikke valg for min del, Amin. Så han er plutselig ut av laget ganske fort. Siden vi fikk spørsmål om det. Start med Strand Nilsen eller Roseth, den hadde vi i stad, Guro. Det er et kjempegodt spørsmål. Ja, hva tenker du der? Du har vært inne på begge. Nei, ja.
greia er at Strand Nilsen er jo veldig fin å spille runde 1, og så benke runde 2, og så spille runde 3 med dobbelt, hvis man kan. Og så kan man spille en runde 4 hjemme mot Gods, tror jeg det var. Så jeg tror kanskje jeg liker Strand Nilsen over på grunn av dobberen, altså hvis man har råd til å ta han i stedet for Roseth, men jeg synes begge er kjempegod valg, så det er magefølelsen her, tenker jeg. Mamma går med. Ja, mitt lag, Håkon. Men Amin, skal vi ta... Nå er det kjipt, nå har vi så mange som ser på, men gi oss to minutter. Skal jeg stable et lag? Ja, kan du ikke det, for vi... Det kommer til å være... Det er en stor Premier League-kamp, så jeg tenker det er mange som venter akkurat i 17.30 her nå. Ok, men skal vi bare ta og... Ja, skal vi kjøre på til halv? Skal vi ta to minutter pause, og så kjører vi på igjen? For min, jeg kan jo bare gønne på, altså. Høyt press hele veien. Men da tar vi bare opp det som jeg står med her nå. Oi! Det er litt kaos. Det er gutta som er grå der. Nei, det kommer nå. Skal vi se. Hvis du ser godt av min, så er det Kirke og Finne Gullbrandsen her nå. Så er det Hauge Nypan. Jeg kommer til å kjøre til Velde. Og så har jeg ikke bestemt meg. Skal vi kjøre Kornvegg da, bare for å... Jeg tror kanskje det blir Kornvegg. Jeg trenger den lille 10-minutteren, eller hva vi får alene etterpå, Amin, fordi det har vært litt mye å gjøre i dag. Så hodet mitt er litt grøt. Det er nesten lettere å gi bort gode tips enn å sette eget lag, altså. Sånn det er nå. Ja, men det er FOMO-en. Det er FOMO-en som slår inn her, at de jeg går glipp av. Sånn som nå ser på laget ditt. Spesielt Nypan. Når du ser laget mitt? Ja, nei, spesielt Nypan som er eid av... Jeg kommer ikke på antall prosent nå, men han var synssykt eid. På formiddagen, så han blir tøft å gå uten. Jeg har for mye penger igjen her, Amin, det er det som er greia. Så, jeg, så den siste plassen kan være Espen Ruud, det kan være Strand Nilsen for eksempel. Så er det mulig at den går Kornvegg opp til Ulrik Mathisen. Og så er jeg jo fortsatt litt lyst på Erik Hestad i Molde å ta en sjanse. Altså bare, men jeg låser meg ut av Kristoffer Haugen i dag, og det synes jeg er litt sykt, fordi han er så god. Da må du stå i det valget hele veien. Ja, da må jeg stå i det. Men, så jeg har ikke bestemt meg. Problemet med Erik Hestad for meg er at jeg synes bare til Velde, Nypan, Kornvegg er liksom ganske gode, safe valg, med tanke på dobbelt og pris, da. Ja, så jeg føler ikke at jeg må på en måte... Du er topp 3 Hall of Fame, du trenger ikke å ta den risikoen der. Nei, jeg spiller ikke sånn, Amin. Man har ikke gjort det bra å ikke ta risiko, men... Hestet blir fort en sånn kort, all for kort flørt, sånn sommerflørt, ikke det engang, sånn helgflørt. Problemet er at uansett hvem jeg velger, så får jeg jo kjempebenkedilemma, så jeg må tenke litt grann til på det. La oss gå på spørsmål fra folket, ta et par spørsmål til av min, og så kjører vi på 10 minutter til, så svarer vi på så mye vi bare kan på den tid. Kort spørsmål. Benke til Velde eller målpål i første runde, av min? Jeg hadde benka til Velde. Uff, det var tungt å si faktisk. Jeg tror jeg hadde benka... Jeg tror jeg hadde benka målpål faktisk. Så... Ikke noen fasit for oss. Stor på Amin, han har spilt på Eliteserien. Skal vi se... Hvorfor Skogvold foran Åsen? Det er vel det at vi tror kanskje han skårer flere mål, mens Åsen får flere assist, og at man får mer poeng for assister. Nei, for skåringer i Eliteserien enn mål. Og så er han liksom bakgrunnstrussel. Og prisen. Prisen er kjemperelevant. Så jeg synes begge er fine valg, da. Men jeg ville gått Skogvold. Jeg har ikke hatt Åsen inne til nå. Hvem jeg har som kaptein, Dr. Farma? Jeg har, som du så, jeg har... Nei, det så man ikke. Men jeg har Gullbrandsen som kaptein. Jeg føler det er trygt og godt valg, sånn som han har spilt det siste, selv om jeg forventer at det kan bli litt tight kamp mot Godset, som kommer til å ligge bak en femmer der. Ja, trykk gjerne, det var jo hyggelig, vi er ikke så gode til å promotere oss selv, men gjerne trykk like, folkens, abonner på oss der på YouTube, det hjelper oss veldig, veldig mye sånn at vi kan satse og fortsette å bruke tid på å lage innhold og kjøre på, så gjerne følg oss på der du hører podcast og på Twitter og Instagram og like og alt som er, det setter vi kjempe pris på. Skal vi se Bjørkan, Valsvik eller Garnås? Godt spørsmål. Amin, velg en. Fra start. Ja, fra start her nå, med tanke på tidlig wildcard, Garnås. Ja, jeg kan være med på den.
Skal vi se her. Meet-in, hva spør folk og tenker om han? Jeg synes han fint i 4-0. Jeg ikke sånn super gira på starten i den kampen her, men jeg synes man kan gjøre det, sånn som Amin gjør da, fordi at han får inn 4 kjempedyre, så det jo den variant. Skal vi se. Har du noen spørsmål du ser, Amin, som du vil dra fram? Ja, jeg blir spurt om laget mitt igjen, men det, ja, da måtte jeg nesten bare sagt. Vi kan ta det helt til slutt, eller? Ja, ok, gjør det. Da vet jeg i hvert fall at det kommer opp en gang til. Ja, den her jo et godt spørsmål. Noen fine å rotere Lillestrøm forsvar med. Jeg har sett på en variant med der man kan ha for eksempel Tebo eller Him fra Sarpsborg inne for å starte han i runde 2. Og så kanskje har man en dobbeltspiller til å kjøre inn i runde 3 da. Så det jo en variant. Men ja, nei, får se litt på, titte litt på kampprogrammet og se om det noen gode rotasjonsmuligheter. Men Sarpsborg har i hvert fall da sånn. Sarpsborg har Odd hjemme der, og FFK og så KFM, så det ganske fint kamp, og hverken jeg eller Amin ser veldig, veldig langt fram i tid nå, på grunn av dobberen, og at det fort kan bli et wildcard, ikke så alt for lenge etter den. Hvem tar straffe for Haugesund? Ja, det er Sori Diarra, spissen. Tvelde eller Ingebrigtsen? Vi er på Tvelde marginalt, men begge er spennende. Skal vi se om det kan komme flere dobbeltrunder, det spennende. Det, dere kan gå inn på den lenken som ligger inne på min Twitter-konto, d-ton, og på to kapteiner, så har vi også vel retweetet den. Der kan du gå og se på kampprogrammet helt til runde 20, eller du kan selvfølgelig titte inn i spillet selv, men det er noen dobler videre og noen blanks, og så kan det komme et eller annet hvis det blir noen flere sånne utsatte kamper på grunn av Europa og sånne ting, men det er ikke så mye vi trenger å tenke på enda i hvert fall, så spiser oss runde 3 står vi veldig bestemt på at det er det beste valget. Breivik til 7,5 på midtbanen. Han var jo fantastisk i fjor, Tommy, men han har vært skadet sin cupfinalen og skal komme litt gradvis inn i laget, så han er ikke et valg fra, ikke et valg fra start. Skal vi se. Krona, om han er sikret spilletid. Amin, hva tror du om det? De har hentet han Helland fra Kongsvinger. Jeg tror han er å bli spillende fra start, så utenom det så er det jo opp til han. Men om Brann er like god som jeg forventer, da skifter ikke Hornland særlig på laget, og da blir han klink. Så det er en forutsetning der. Og så Tore Pedersen kommer tilbake om 3 ukers tid. Så det er ikke en spill jeg ville eid over tid, men jeg kunne godt hatt han frem til ja, ut runde 3. Men jeg hadde skippet han, han ut på en wildcard. Da hadde jeg ikke følt safe nok til å sitte på. Spørsmål om Øyvann, altså midtstopperen til Molde, er safe, 5,5 mil. Han og Hagelskjær er nok de to beste og tryggeste stoppevalgene. Kanskje Hagelskjær faktisk er enda mer klink, men begge de er sånn greie valg, og kanskje noe man kan ha i dobberen, eller på en måte være der frem til man tar inn Kristoffer Haugen i runde 3. Jeg har sett på en sånn variant selv. Men du skal sitte langt inn og ta ut Amundsen nå, fra det forsvars. Ja, han har vært syk, så han starter ikke nå, så det er det som er problemet. Så han starter ikke til helgen. Ok, liksom rett fra kamp 1, ja, det er uansett. Ja. Så han er uaktuell, dessverre. Keepervalg, Selvik eller Hansen, det er ganske åpent for meg. Jeg tror jeg ville gått dobbeltkeeperen, fordi at jeg tror jeg kommer til å spille Wildcard ganske tidlig. Det er det jeg ville gjort, men hip som happ. Skal vi se. Salesen som kaptein, det svarte vi på litt tidligere. Det er en kjempediff, men det trenger ikke å være så dumt. Men det er en her på Sandberg Roseth. Eller Kristensen Snorre. Ja, se her. Kristensen. Altså Kristensen i Sarpsborg? Nei. Nei. Er det Viking Kristensen? Jeg tror LSK keeper. Åja, vi er på keeper selvfølgelig. Oi. Oi, begge er fine. Jeg tror jeg liker den første best, for det er det som er nærmest på mitt lag. Men jeg må si jeg liker de to andre også. Ja, jeg tror jeg vil gå på den første. Jeg følger deg. Det er det første. Det er det par jeg har. Ja. Skal vi si Thomas, Lene, Olsen og Salvesen til Finn og Kirkevold i runde 3. Det er en mulighet, men det er det med at da låser du deg til å spare bytte runde 2 og bruke begge dine gratis bytte runde 3. Så hvis det skjer et eller annet, eller du trenger å gjøre et annet bytte, så må du betale 4 poeng for å gjøre et ekstra bytte. Så jeg synes kanskje det er litt mye å planlegge for min del, men jeg liker jo Lene Olsen og Salvesen de første to runder, så det kan godt hende at det går man i pluss på. Så det er ikke, jeg skal ikke si noe veldig sterkt imot det, altså. Men da må man være klar over at det kanskje blir et hit eller to i runde 3. Ser du noe, Amin? Ja, det var bra å scrolle her nå. Skal
Så må folk huske å gå inn og lage lag, og gjerne hvis dere har noe samboer eller venner eller et eller annet som ikke har laget et lag, så hjelp dem nå, det er 25 minutter igjen. Da er de med i trekningen av en tur til EM for to, for å se Spania og Italia. Fly og hotell er inkludert. Og hvis man har litt flyt og kanskje hører på noen gode råd i løpet av sesongen, så kan man vinne en 85-tommer TV, og det er andre fine premier også. Og gå gjerne inn og meld dere inn på i ligaen vår også, den ligger inn på Twitter, jeg har ikke den koden oppe akkurat nå, det var litt dårlig, ja, min. Men det må dere gjøre, og melde dere inn i to kapteiner Ligaen, vi kommer til å gå gjennom det litt sånn gjennom sesongen og fremheve de som gjør det bra der, så det gjør det. Ser du noen andre spørsmål, Amin, mens du flytter på deg? Ja, nå har jeg Patrice, nå kan jeg sette meg opp igjen. Evjen eller Mikkelsen, Amin? Jeg er litt usikker på helsa til Evjen, så da frister det faktisk å si Mikkelsen. Men jeg hadde jo styrt unna begge og heller kjørt Grønbæk eller Jens-Petter Hauge. Jens-Petter Hauge som pri 1. Enig. Skal vi se. Tanker om Tønnesen fra start. Hvis det er Tønnesen i KFM, så starter jo han, men jeg synes ikke han er noe godt valg. Men hvis det er Tønnesen i Lillestrøm, så er han dessverre på benken, tror jeg. Roseth spiller fra start. Jan Henrik er her nå. Han har fått fart på... Børsli? Ja, se her. Ja. Han hadde en god sesong i fjor. Han planer om å følge opp i år, han sikkert. Ja, han skal prøve å slå oss. Han lå foran oss ganske lenge der i den ekspertligaen på TV2, så det var spennende. At jeg velder over Christian Eriksen ganske klink her også. Og så jeg liker Eirik Hestad litt bedre enn Christian Eriksen, fordi han spiller på topp og tar dødballer i første kamp. Og så synes han har vært god i vinter, så jeg tror kanskje han er sånn marginalt foran i køen, men det er veldig vanskelig. Det er en liten sånn der Erling Moe-rullett der, som er litt vanskelig å forholde seg til. Skal vi se. Hva er problemet med Kornvig? Det er ikke noe problem med Kornvik. Han er fint valg til 6-0. Jeg er bare litt usikker på... Altså, jeg vet ikke hvor eksplosiv han er, om det blir masse poeng, men jeg synes han er et steady og godt valg til 6-0. Jeg tror jeg har han inne selv. Ja, Børsli der, ja. Lene Olsen fra start. Ingen Finne. Jeg liker det. Da kan man også kaptein noen runde igjen hvis man vil. Bård Finne har ikke vært like god i vinter, og det har ikke Brann heller som i fjor. Men så må Bård Finne på i runde 3. Det er spennende for en bergenser å ikke kjøre landslagsspiss inne fra start. Han var ikke med i forrige landslagstroppa min. Så nei. Jeg må ta deg de få gangene jeg kan av min. Ja, det er bra det. Jeg droppet. Jeg sendte jo sønnen min på den første matchen, men jeg orker ikke å se noen. Jeg mist humøret mitt. Jeg blir grint av å se de matcha. Nå så har jeg prøvd å latt det være, og det har funket bra. Ja. Blomberg, bra valg, får jeg spørsmål om. Hans kamp, altså matchfitness, er ikke sånn topp, så han kan fort spille en del sånn 60 minutter i starten, så hvis jeg skulle gått en kant fra Brann, så ville jeg gått Ulrik Mathisen. Varming er jo den som kommer til å bli best når han er skadefri, men han også kommer ikke til å starte, så da må man se han litt, så skulle jeg gått en kant, så er det Ulrik Mathisen, så er det Kornvig som også er et godt alternativ på midtbanen, så det er de to på midten jeg ville starte med, en av de to. Skal vi se... Ja, hvem vi ville anbefalt i forsvar til 5,5 og nedover. 5,5 så er det Espen Rudd, 5 blank Strand Nilsen i Hamkam, 4,5 så er vi på Roseth. Er det bra oppsummert? Ja, veldig godt oppsummert. Salvesen eller Berge fra start? Jeg ville gått Salvesen. Han har vært i kalasform i vinter. Vegard Erlien, han har også eidet ganske mange, så her vil jeg folk prøve å få han ut, fordi Tromsø har ikke kamp i runde 2, og det er litt lett å overse. For det har plutselig bare blitt borte den kampen på grunn av et eller annet med noe legging av nytt kunstgress eller noe sånt i Sandefjord. Så både Sandefjord og Tromsø har ingen kamp i runde 2, så de må vi rett og slett bare vente med å ta inn. Skal vi se her da, Amin. Bare fyr løs når du ser noe, Amin. Nei, det er å se litt over det. Prøv å se noe som er litt. Ja, vi har vært inne mye av det samme, men jeg tror vi skal repetere noen av de tingene vi tok i starten, for det har kommet mange nye til gjennom sendingen her. Er Telo eller Gullbrandsen som kaptein? Jeg holder Gullbrandsen foran, men jeg synes det er nesten 50-50 også. Så hvis man først har Lene Olsen, så kan man jo bare gjøre det, hvis man har lyst. Amin sitt lag, kan du ta det superkjapt en gang til? Yes, skal jeg ta nå. Sandberg i mål, Hamkam i 4-4-2,
Soltvedt, Martin Linnes, Roseth, Mitinen. På midtbanen Robin Rask, Kornvig, Statko Tripic, Jens Petter Hauge. Og på topp Bård Finne og Gullbrandsen. Og kapteinspinnet mitt er på Zlatko Tripic. På benk har jeg Bjarnason, Hamkam, Owusu, Odd og Semmen Død Koffaspiss. Ja, dette er mitt lag sånn som det står nå da. Det er mitt lag sånn som det står nå, så er det Sandberg, Soltvedt, Linnes, Roseth, Hauge, Kornvig, Tvelde, Nypan, og så er det Finne, Kirkevold og Gullbrandsen på topp, og så må jeg bestemme meg for de siste greiene. Det må jeg ta til slutt. Koden til Fantasyligaen, Sander. Jeg tror faktisk jeg må bare droppe og bruke tid på det akkurat nå. Jeg tror det skal gå an å melde seg inn selv om det har etter frist, altså. Så sjekk ut på Twitter. Vi har i hvert fall lagt ut der under @tokapteiner, så ligger det ute der. Skal vi sjekke her da. Jo, vi fikk spørsmål igjen. Vi tar det på nytt siden det er kampen i dag. Nore Ingebrigtsen, han eller Tvelde? Vi har Tvelde hakket foran etter litt sånn ekspert gode kilder fra Thor Henrik Stensland der, at Tvelde kanskje er litt tryggere på minutter, at han gjerne spiller litt lenger ut i andre omgangene. Så det er der vi er nå, og han er litt billigere. Men det er close. Begge er veldig spennende valg, altså. Hestad over Eriksen er vi på begge to, men Hestad er også et fint valg. Han starter som indreløper i morgen. Hestad starter som spiss og tar dødballer, og spiller nok spiss hvis Eikrem er ute også neste kamp, men da er han fort tilbake. Og da blir det kamp om den indreløperplassen, og det er en rett og slett umulig å vite hvem som starter. Er det noe vits å gå med Bakai over Mitin, Amin? Du får jo offensiv trussel der, men... Det er den 0,5-en som gjør at jeg går Mitinen. Ja. Dahl Reitan eller Mitinen. Jeg lurer på om jeg sier Mitinen, fordi Dahl Reitan har rapportene fra treningsfeltet at både han og Kornik har blitt drillet i den høyre bekkerollen, at det ikke er... Jeg tenkte at han var 100% nail i laget, men det virker som kanskje ikke det er helt 100%, og da tenker jeg at jeg ville stått av Dahl Reitan og heller godt... Skal man gå supersafe, så er det Ruben Gabrielsen i Lillestrøm som du vet spiller og er 4,5 og har en veldig fin kamp mot KBK i runde 1. Ja, Kornvig fra start, da blir det tre brand fra start som du ser på bildet her, Soltvedt, Finne og Kornvig. Ser du noen flere spørsmål av min? Som vi kan ikke ha tatt? Ja, så Ryd fortsatt på straffer, mest sannsynlig. Ja, når Børven ikke spiller. Børven er tilbake, så tipper jeg Børven tar, men det er mer åpent da, mellom de to. Det er en Moses Mava versus Målpål, der er jeg soleklar på Målpål. Ja, det går rett og slett på minuttene, at han er tryggere på å spille 80-90 min, mens Mava løper veldig mye og på kanten der, og kan fort bli byttet ut tidlig. Men han er en kontringstrussel, det er han. Vi hadde også en egen Hamkamp-spesialepisode med Ulrik Balstad fra Hamar Arbeiderblad, og det var... Tydelig anbefaling med Kirkevold over Mava. Skal vi se. Dette er i hvert fall mitt lag foreløpig. Jeg kan ikke love at det blir helt likt sånn som det er nå, for jeg har jo 6 millioner her som jeg må finne ut hvordan jeg skal bruke, så jeg trenger rett og slett 5 minutter etter sending her til å få satt et laget min. Får vi ny info her fra Jan Henrik. Ulrik Mathisen putter målene for Brann. Første 2-3. Bård kommer inn derfra. TLO Cap. Kult. Jeg synes det er spennstig, og det vil ikke, vi hadde vel ikke forventet noe annet enn et spennstig ikke-template-valg fra Jan Henrik. Nei, men det er dette som gjorde at han ble skummel i fjor, plutselig traff han på Brauten på Marienlyst, blant annet. Vet du hva, her er det folk som har levert i chatten og funnet koden vår. Det ser riktig ut, så da legger jeg den ute. Tusen takk, folkens. Det er koden til ligaen vår. Det er i hvert fall topp to for i hvert fall halvt år med TV2 Play-abonnement, og så har vi tenkt å prøve å få til et eller annet, om det blir en drakt eller et eller annet. Eller en kampbillett eller et eller annet. Det blir en ting til vinneren. Så meld dere på, folkens. Åh, nesten så... Nå har jeg begynt å styre på laget mitt, så har jeg gjort en endring her, altså. Men ja. Ok, fortell. Ut med Robin Rask, inn med Målpål. Og så endrer jeg strukturen til 4-3-3. Ja, men det er sånn som skjer på slutten, det. Jeg liker det. Da tror jeg det igjen, da. Men det er for der jeg står akkurat nå. Jeg liker det. Jeg er litt usikker på... Altså, Robin Rask har verdi, men jeg er bare litt usikker på om det er verdt det. Ok, ja, men jeg tror vi begynner å nærme oss slutten. Ja, nå har vi mange som følger med. Og jeg synes det er
dødskult at så mange som har tunet inn nå rett før start. Det er ikke sånn vi får litt tilbakemelding. Det er for første gang for meg på YouTube utenom, ja, når jeg gjestet deg før, så, men jeg vet ikke hvordan tilbakemeldingen var da, men det virker som det har vært bra kok her, litt mer enn jeg hadde, egentlig en del mer enn jeg hadde trodd. Jeg var sikker på oss, hvor mange som kunne følge oss live. Jeg hadde troet. Men det har blitt litt hektisk. Det merker jo selv at men det er påske, og det er på fjell, og jeg ser på diverse Snapchatter at folk ikke er helt i vater i dag. Ja, det er det. Det går litt hektisk, og det kommer så mange spørsmål, så jeg føler jeg liksom må hoppe videre fort og ta det kjapt, så for å få svart mest mulig på alle. Så, men tune inn på podcasten vår, folkens. Vi kommer til å sende fra YouTube også, og på podcast. Vi kommer til å bytte på litt, så bare fortsett med det. Jeg kommer til å gjøre litt spesialintervjuer, og kanskje ringe opp noen spillere og sånn i løpet av sesongen, ikke sant, Amin? Nei, det skal vi absolutt få til, og vi hadde jo et slagord tettere på Eliteserien og spillerne enn noen gang, var det ikke det? Absolutt, absolutt. Jeg får spørsmål om siste spilleren min her, altså kanskje Strand Nilsen i Hamkamp, men da må jeg finne en måte å... Jeg vil jo ha den fra start mot Koffa i runde 1, så da må jeg gjøre et eller annet her, så... Det meldes ja, Dan Peter Ulvestap i chatten. Nei, da blir jeg glad, vet du. Yes! Gammel lagkammerat til deg, det. Ja, men for en fyr. Han er ikke på laget ditt, nå. Nei, men han leverer jo alltid. Når man, han er en clutch når man trenger han som mest, så dykker han opp. Ja. Så jeg vet ikke om han er der helt i runde 1. Jeg tror kanskje, det her spørsmålet til Velde Kornvig Skogvold, det tror jeg mange lurer på. Jeg tror kanskje jeg er i den rekkefølgen som det står der, altså. Faktisk, til Velde, så Kornvig og Skogvold. Kornvig og Tevelde er ganske jevnt, men Tevelde er jo tross alt en ving da, av å score en del mål i fjor, så jeg vet ikke. Jeg tror, altså Skogvold også er kjempevalg, det er så lite om å gjøre, så her, folkens, det er jo litt sånn, gå med den dere har troa på, så lenge den spillere vet spiller i laget, er trygg på spilletid, så gå på det. Nåsa Dahl, fikk jeg spørsmål nå, rapporterte å være klar til å starte nå, men jeg vil ikke gått han fra start, for han har vært ute en liten stund nå, så... Synes det er litt sånn usikkert da, om hvor lenge han står. Så jeg ville droppe han, Henrik, og heller tatt den inn senere i sesongen. Både Salve og Trippic er veldig gode valg, Jeffsy. Kappe Hauge eller Gullbrandsen, Amin? Hvis du må velge mellom de to. Ok, vi tar safe til å spille Gullbrandsen. Jeg føler Jesper Hauge har en større oppside, men Gullbrandsen er egentlig fin... safe der fra starten. Godt og trygt valg. Ja. Det er litt digg å ikke komme alt for langt bak i starten, og jeg tenker i hvert fall det for sånn de fleste, så jeg tenker det Gullbrandsen er det tryggeste valget da, og sette opp laget sånn at dere har mulighet til å spille spissrush i runde 3, det er kjempelurt, fordi vi vil bruke to kapteinerchippen i runde 10 på Glimt, og det er også en chip, den der to kaptein spissrush-chippen er litt sånn tricky å få gjort unna, så det er fint å få bare satt opp til å gjøre det nå, og det er det jeg har med tre dobbeltspillere inne hos meg. Så kan man gå Kirkevold ut til Thomas Lene Olsen, eller gjøre som Børsli med å droppe Finne til TLO. Men da må du ha en plan på hvordan du skal bytte deg inn igjen i runde 3. Så bare ikke legg for mange bytteplaner. Har du en eller to, så går det greit, for da slipper du kanskje unna med minus 4 for et ekstra bytte i runde 3. Men setter du opp laget, og det helt, ser veldig dårlig ut i runde 3, så tror jeg du kan bli hektet litt av. Altså. Så pass på at du har i hvert fall to Molde-spillere inne, og i hvert fall to Brann-spillere inne. Det er liksom det siste tipset for oss, er det ikke det? Soltvedt, Gullbrandsen, Linnes, tenker jeg klink nå som Haugen er ute. Og så synes jeg Finne at det er et safe og trygt valg å ha han. Men har du stablet og laget bra ellers, og ikke trenger å gjøre masse bytter til runde 3, så går det an å droppe Finne hvis du har lyst til å gå litt mot normen. Men jeg tror vi runder av, Jamin. Tørr i kjeften? Ja, la oss gjøre det nå, så får vi laget her nå. Ja, vi må det. Men det viktigste er jo de som følger med, Amin. Vi har offret laget vårt for å bare gå sin gang. Det viktigste er at vi gir bort de beste tipsene vi kan. At vi er ærlige og gir folket det de vil ha. Så lykke til med sesongen alle sammen. Dere har nå 10 minutter for å sette laget deres. Finn dere en rolig krok et eller annet sted, ikke sant, Amin? Eller inn på do hvis det er for mye kjør med familien. Ja, det er noen rolige kroker her, altså. Er kanonbra. Dette her, Amin, kommer vi til å gjøre neste år også. Yes, yes. Neste med år? Ja, altså før neste sesong. Vi kommer til å kjøre mer på YouTube, for dette her er jo kanon. Takket for i år igjen nå. Ja. Nei. Vi skal kjøre på helsesongen. Vi skal ha podcast 2 ganger i uka. Det blir sånn type rundt torsdag, hovedepisode.
En dag, dagen etter den siste kampen, eller hovedrunden, da skal vi ha en debrief der vi bare snakker litt om hvordan runden gikk. Og så er det analyser og beste tipsene våre inn mot runden litt senere i uka. Og så gjør vi noe spesialgreier på YouTube. Og noen av sendingene kommer til å gå både på YouTube og i podcast. Så følg med på Twitter. Der er vi med to kapteiner. Følg også Eliteserien Fantasy på Twitter, altså offisielle kontoen. Følg Eliteserien på Instagram og der du har. Der kommer det masse kul informasjon. Og så skal jeg legge ut laget mitt på Twitter når jeg ferdig. Men jeg ikke sikker jeg rekker å gjøre det før frist, Jeffsy. Men jeg skal prøve å se om jeg klarer det. Så nei, like denne videoen, følg oss og abonner og hele pakka, og tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Det er litt overveldende egentlig, Amin, at vi er nesten på 6000 nå. Ja, nei, det engasjerer dette her, så vi sørger for at ja. Vi leverer såpass bra at folk blir værende hos oss. Ja, jeg håper det. Lykke til med sesongen alle sammen, og takk for at dere så på.